Hei, velkommen til kanalen min. Jeg er tilbake med nyheter fra miljøet. Ikke glem å abonnere på kanalen min og like videoen min og støtte oss før vi går videre til videoen vår. Halil İbrahim Ceyhan, en av de kjente skuespillerne i Tyrkia, tok et overraskende skritt og kunngjorde at han hadde kjøpt merket til skuespillerinnen Sila Turkoglu, som annonserte det. Denne uventede utviklingen skapte stor overraskelse og begeistring i magasinverdenen. Denne forbindelsen mellom duoen med både deres yrker og næringslivet har blitt sentrum for oppmerksomheten. Halil İbrahim Ceyhan, den berømte skuespilleren, gjorde seg bemerket med sine forestillinger på teaterscener og TV-prosjekter. Sila Turkoglu, derimot, var et navn kjent for sitt talent innen skjønnhet og stil og har nylig vært reklameansiktet til mange merker. Halil İbrahim Ceyhans kjøp av merket som Turkoglu annonserte ble gjenstand for stor debatt både i næringslivet og i magasinverdenen. Han evaluerte dette trekket ikke bare som en forretningsinvestering, men også som et eksempel på hvor forskjellige og effektive skritt to kjente aktører tok på sine respektive felt. Dette nye samarbeidet til Halil İbrahim Ceyhan og Sila Turkoglu spredte seg raskt på sosiale medier. Fans og følgere viste stor interesse ved å dele denne overraskelsesnyheten. Dette møtet mellom sistnevnte i deres indre verden viste hvor aktive og entreprenørielle de er utover skuespillerkarrierene. Takk alle for at dere så videoen vår. Håper å se dere i nye videoer og nye nyheter. Farvel, hold dere friske, glade og fredelige.